Nei du, sjekk ut denne linsa. Sony 70-350 mm G-versjon med Optical Steady Shot. 4,5 til 6,3. Og vi har jo tidligere prøvd en 350 mm fast linse. Se på linken her. En billig en fra eBay. Det her er en helt annen klasse. G-serien til Sony er jo liksom mid-rangen. Så du får steady shot, du får litt sånn weather sealing, altså litt sånn værbeskyttelse. Du får en knapp til autofokus eller manuell fokus. Og det som er litt kult med den linsa her, det er ganske kjekt når du har den på kroppen, det er at du kan låse zoom barrelen, eller liksom zoom-røret. Når du er på 70 mm, så låser den fast, slik at ikke den kan gli ut. Eller at du ved en feiltakelse har den zoomet helt ut og ødelegger linsa. Gimbal. Ja. Gimbal. G-I-M-B-A-L. Jeg har merket en ting når du bruker den linsa her håndholdt. Det er jo kanskje ikke helt det man skal gjøre med en sånn zoomlinse når du skal ta bilde av dyr og fugler og sånn. Helt nudd på det her, det må jo sies. Dette er bare for test. Klart at fugler i sånne greiner som det her, da klarer jo ikke autofokusen alltid å treffe. Eller når disse rådyra spiste fra noen kvister i hagen, så treffer den liksom kvisten i stedet for faktisk. Det er ganske rå nailing av fokus det, men jeg skal jo helst ha av dyret, som kanskje er litt bak disse greinene. Å drive og fikle med manuell fokus, det går så fort, disse fuglene flyr jo og beveger seg hele tiden. Jeg vet noen naturfotografer, de sitter og de fryser fokuset foran for eksempel et fuglereir eller noe sånt nå, og venter til dyret kommer. Det har ikke jeg mulighet til. Å drive med manuell fokus og fokuspeaking på disse greinene, det hjelper ingenting, fordi hele skjermen er jo full med disse fokuspeaking dottene, disse gule. Jeg har valgt gul farge jeg da. Det går ikke. Det jeg prøver å ha kanskje best resultat med, det er å sette fokus i senter og prøve å få dyret i midten av framen da. Men veldig gøy, og jeg håper jeg klarer å treffe noen fugler og dyr. Det er litt det den linsa er designet til, tror jeg. I hvert fall med den zoom-rangen der. Vi prøver.
tenkte nå var å prøve å zoome helt ut på 350 mm og ta et portrettbilde av meg selv. For å se om det blir noe bokeh-bakgrunn. Selv den veien her, når jeg zoomer inn på 350 mm, så er det jo så langt, ikke sant? Så det blir jo liksom ikke noe bakgrunn. Nå er vi på 70 mm forresten, så vi er fortsatt 10 meter unna kamera kanskje. Ja, det kan jo rett hende vi greier det. Vi bruker Sony sin remote control med smarttelefon. Nå har vi zoomet helt ut på 350 mm. Og jeg står faktisk, jeg vil tippe 5 meter fra kamera for å få hele huet mitt i frame. Bakgrunn, de kvistene du ser, hvor blir det da? Der. Det er jo et tre rett bak meg. Og hvis dere ser, hvis den klarer å fokusere der borte på det skiltet, det er jo flere 100 meter borte, ikke sant? Så ja, vi prøver et bilde da. Det gikk jo faktisk. Det står jo på linsa at man må ha 1,1 meter avstand fra linsa på 70 mm og 1,5, så vidt jeg har skjønt, på 350. Vel, jeg måtte 10 skritt bak for å i hvert fall få hele trynet mitt sånn omtrent i frame, og få litt bakgrunn i tillegg. Og boken blir jo ganske så kul, det blir jo bare helt borte. Artig. Ja, det var jo gøy. For øvrig så veier linsa 634 gram, noe som jeg synes er ganske imponerende for en sånn zoom-linse. Den er jo ikke stort større enn 1805G. Og se i forhold til den der primer-linsa fra eBay, den billige Soligor. Her har vi jo da det bildet jeg prøvde med Soligor på et mørk kveld, og her er Sony sin. Og den Sonyen er håndholdt med høyere f-stopp, 6,3, og teksten er mye skarpere. Bilde av en kråke som flyr, og nei, vet du hva? Den linsa her var kjempegøy. Sony 70-350 mm G OSS, det er steady shot. Det er sånn for å skru av og på OSS steady shot. Det er autofokus, manuell fokus bryter. Ikke det at jeg bruker det så mye, men kan være greit. Det er også en knapp til å holde fokus. Det er kjempefint. Den der lenshuden er jo ganske så i veien hvis du skal zoome. Det er en lås her. Se på den låsen. Den gjør at linsa ikke zoomer ut. Skru av den. Da. Det er bare å skyte opp. Lenshuden er litt i veien hvis du skal ha den med. Når den står der, så har du veldig lite å ta på her sånn for å zoome i starten. Men det er bare å legge den her fra seg, og da har du en se hvor kompakt den er. Dette er på Sony A6000 for å ha alle de egenskapene her. Se i forhold til, skal vi se her, de to, det er 18-105G. Den har ikke autofokus, manuell fokusknapp. Den har ikke fokus hold, den har power zoom. Det har ikke denne. Så skal vi anbefale den linsa her. Absolutt. Den koster litt, men jeg tror hvis du kjøper den, så kommer du aldri til å selge den. Den kommer alltid til å være med i kofferten på ferieturer, og du skal ut i skauen. Men den har så mye med seg. Jeg har eid 55-210 mm, den billige varianten av en zoom-linse Sony har. Og vet du hva, den klarte jeg ikke. Jeg klarte ikke å bruke den til en dritt. Men den her, den føler jeg at jeg nærmer meg en ny kategori foto. Altså litt sånn dyre skau, rådyrbilder. Det går an, og det går til og med an håndholdt mens du triller en barnevogn, fordi det er OSS. Den her er kjempegøy. Anbefales absolutt.